ये क्यों बुराई हो? सो रॉट। स्पीकर स्पीकर हेल्प इन देना। Jeg spikret mitt på tommeltotten. 1, 2, 3, 4, 5. Forteller du da? 6, 7, 8. Det er juks at du teller uten at vi får være med. 9. Du skjønner det, Theodor, at det er 10. Når du har slått deg veldig hardt, og du blir så sint at du holder på å sprekke, ja. Da er det veldig lurt å begynne å telle, skjønner du. For når du har telt sånn til 5, 6, så er du ikke så veldig sinnet lenger, skjønner du.